Det frisk vind ute ved rundingsmerkene, men når du seiler innover mot mål, så løy vinden. Det virker som at seilerne ganske slitne. Vi så at få gadd å ta ut revet, og veldig få turte å seile spydakker. Det kan jo henge sammen med at det usett farvann for mange, og at det ganske smalt. Og det ble også det sjø, som gjør at man da kan miste styringen, og da det litt skummelt på en spydakker. I området utenfor broa, så det ganske mye strøm, og båtene ligger i brede rekker. Men det virker som det går bra, og det godt organisert. Folk står og tar imot hjelp til og gir råd, så det virker som dette går bra. Det mye sånn først, det den siste på siden, synes jeg. Ja, de ligger her. Ja, jeg tenkte på også...